There's a lot of colors, I don't know where to go. See a lot of colors, only feeling blue. There's a lot of colors, lost within a haze. Don't rely on others to get you through the maze. The dreams are not the same for me. Standing by the shore, while you're on the open sea, cannot take this anymore. There are a lot of voices drowning in the sea. There's too many voices talking back at me. There are a lot of choices waiting to be made. Too many choices making me afraid. Ja. Sånn som i dag, så tok jeg bare en skål med fitness. Ja. Med alt. Ja, men det holder. Det er lett og fin i magen og lett i kroppen, så får du heller fylle på underveis. Thank you.
cola i dag, eller? I dag blir det enkel servering oppi. Ingen skobytte, ingen øl. Ingen øl, nei. Så i dag blir det cola. Skål. Skål, ja. Fortsett. Ja, det er litt vind. Jeg vet ikke om det er på sommer som har trykket på noe, men jeg så ikke noe. Men det er bagatella, det er litt vind, det er månen og alt. Men du ser, det er sola i, så blir det så ljus. Ja, visst er det. Her er en veikryss. Ja, fint, ja. Jeg tar det vegarbeidet opp til 30 minutter. Ja. Ullebø. Ja. Atlefjell, Fløyen. Ja, de slapper fisken her. Hvor går du på Fløyen her da? Fløyen, da skal vi opp der borte. Hæ? Ja, vi skal opp i den sikksakkveggen, men det skal gå fint. Nei, jeg vet ikke hvor da må du gå. Fløyen og Hattelifjell oppover sånn. Alt er en liten nedoverbakke før en lang oppover. Ser du stiv borte, jeg ser ingenting. Her er ikke noe problem å gå opp. Neida. Men det er så mye verre ut der borte, da begynner du ikke faen du skal ha oss oppi. Da begynner du å lure. Men jeg ser at det er annerledes noe som ikke er. Faen meg bilder av oss også. Du, har du tatt selfie av oss før? Jeg gjør bilder av oss på vei opp. Nå hadde jeg god lyst til å høre på hva Thank you.
må bygge den opp da, kanskje, må ikke det? Jo, vi må finne en eller annen flat sak. Der? Der for eksempel. Hæ? Der er perfekt. Helt topp. Sånn blir det kaffe. Jeg kommer inn. Den var fin. Fin også. Det er bare å vente da. 3 kvarter var det du sa. Ja. Ja. Du får tid til å kverne kaffen selv. Sånn eller mer? Ja, det var mer. Han sterter. Nei, den er fin. Brannskade. Oh, skal vi ikke ha mer? Nei, tar den der. Ja, ja. Sylskarp, knallhardt. Det er stilt og fint. Det var veldig flott. Det var ikke mye... Nei. Sogn og fjordene. Sogn og fjordene. Nei faen, det står jo på video. Jeg tar litt over. Det første er. Nå skal vi ned før ørna tar oss.